Regattakontor Arendal Seilforening er løst på denne måten, og her har det blitt tatt imot og sendt båter av gårde hele natt og i morgentimene. Hvordan har det gått? Nei, det har gått fint. Det har vært perioder som har vært relativt hektisk, men det er jo det som er litt spennende samtidig. Men det virker som om alle har kommet vel frem, og det er ikke alt for mye utstyr som har gått i stykker, så det ser bra ut. Ikke noe trøbbel? Nei, altså det har gått over linja. Alle har gått over linja. Det var en båt som tok med seg merke, men det var en del av gamet. Dere har gjort det her noen ganger nå? Ja, det er vel det 7. eller 8. gangen vi holder på nå. Ja. Fortsatt moro? Ja, vi er jo litt sånn seilgale her nede, så. Takk skal du ha. Takk skal du ha.